Jeg mener at enkelte ting bare vet man, og at vi har vært på månen, det vet jeg. Jeg har jo sett bildene. 20. juli 1969, en historisk dato av de sjeldne. Hele verden holder pusten i det Neil Armstrong skal ta sette beina sine på månen. Bildene er elendige, men vi snakker direktesending fra effings månen. It's one small step for man, one giant leap for Eller var de egentlig på månen? Det finnes utrolig nok plenty folk som mener at mennesket aldri var på månen, og du trenger ikke dra til USA for å finne dem heller. Drøbak er langt nok. Der bor kunstneren Reidar Finsrud. Are Osen. Reidar Finsrud. Hei, Reidar. Hyggeligvis på deg. Mener du helt ærlig og oppriktig at mennesket ikke har vært på månen? Er det sprøtt, det? Ja, det Det er som å banne i kjerka, da. Ja, det er det. Ja. Tenk deg, Gran flyr over Nordsjøen med det flyet sitt, med bardunder, Ja. med 2 jerrykanner, og finner fram så vidt det er. Så går det 45 år, så har du tegnet Concorde. Så har du en hullkortmaskin, og så går det 45 år, og så sitter du med 60 gigabyte i lomma di. Så lander du på månen 6 ganger etter hverandre med suksess, så går det 45 år, så kan du ikke. Herregud da, stram det opp av Gud. Ja, men Reidar, du vet at vi har vært på månen. Vi har jo det. Du har kanskje vært der i din tankeverden. Nei, jeg tror ikke vi har vært på månen. Men er det så... Jeg skulle ønske vi hadde vært der, men jeg tror ikke det. Reidar hadde brukt utallige timer på nettet i jakta på sannheten, og jeg var nysgjerrig på å se hva han hadde kommet opp med. Så det er her du gjør researchen din da, Reidar? Ja, på hvilken som helst PC det, men PC-en er jo et verktøy for sånt da. Ja. Og her ser du at jeg har bøttevis med sånne ark fulle av saker. Verdifull månesten var 3-bit. Ja. Forsikret for... 50 000 euro var verdt 50. Og så spør man da NASA om man ikke kan bytte den ut. Ja. Og så sier NASA at de vet ikke hvor månesteinen har blitt av. Ok, nå har vi mistet alle månesteinene også. De har jo rotet vekk veldig mye å rote vekk. Ja, men det skal ikke gå an. Altså, hvis vi hadde pælmet et øsekar som tilhørte Fram, så hadde det blitt bråk. Ja. Reidar hadde faktisk så mange beviser at jeg ble nødt til å lage en liten video. 5. Hvorfor kan man ikke se stjernene? Uten en atmosfære skulle man tro at utsikten ville være helt utrolig, men det finnes ikke et eneste bilde av stjernehimmelen, og astronautene hadde ikke sett noe annet enn sola og jorda dem heller, sa de. 4. Dårlig stemning på pressekonferansen. Det så mer ut som en gjeng som hadde blitt tatt på fersken i epleslang, framfor å ha nettopp gjennomført den største bragden i verdenshistoria. 3. Gjenbruk av kulisser. Bildene skal være tatt med en avstand på flere kilometer, men likevel ser bakgrunnen ut til å være identisk. 2. Neil nekta å sverge på Bibelen. You put your left hand on the Bible and swear to God that you walked on the moon? Why don't you swear to... Why not? Why won't you do it? 1. Feil på skyggene. At skyggene på bildet går i forskjellig retning beviser at det ikke er tatt på månen, mente Reidar, som forklarte nærmere. Du ser de skyggene her. Hvis dette hadde vært snø, og det står et tre der, og skyggen går sånn, så vil også et tre som er her, kaste skygge, som er parallell med den. Du skjønner jo at dette er spennende. Og de som da sier bare, du må ikke tro på det. Nei, men herregud, og så sitter de og leser en røverhistorie skrevet av en roman. Ja, men det er jo bare underholdning. Ja, men dette er underholdning for meg. Ja. Og det er underholdning med en liten nerve i. Der skal jeg nære sånn, liksom. Så du graver i noe. Du er selv en slags forsker, da. Ja. Er ikke det mye sånne ordentlige ting du kan forske på som er vel så interessant som dere science fiction-tullballer der, da? Skjønner du hva jeg mener? Og så skal du leve på en bløff, da. Jeg mener at virkeligheten er magisk nok, da. Du trenger ikke å dikte opp sånn som dere der. Herregud, jeg tror ikke du tror hva du sier. Dette sier du fordi du er betalt av NRK og må si det. Nei, det gjør jeg ikke. Det her sier jeg for noe. Men ser du at de skyggene kommer fra en lampe som er der? Hvor er sola for deg nå? Hvor er sola? Sola er jo borti her, langt oppi der er sola. Nei, fy flaten. Vi er nødt til å lage, vi får ta oss jobben,
Så skal vi lage en setting, og så skal jeg bevise for deg hvor lampa er og hvordan solstrålene går. Og så skal vi se om vi ikke får andre tanker inn i den skolten din. Ja. Vi har en jobb å gjøre. Ok. Reidar skjønte at hvis han skulle ha noen sjans for å overbevise en skeptiker som meg, så måtte det mer til enn ord og YouTube-klipp. Er det farlig å puste inn det stoffet her? Ja. Er det sånn kreftfremkallende? Nei, men det er jo mye farligere å reise til månen. Slapp av, da. Innanding av silisiumstøv kan gi lungeskade, står det her. Ja, men ikke pust, da. Nå gjør vi det på samme måte som vi gjorde på område 51 i USA. Der var det så hemmelig at hvis du ikke leste på skiltet og bare gikk inn i det området, Ja, hva som skjedde med det? de skjøt deg rett ned. Planen var å rekonstruere det berømte skyggebildet fra den påståtte, må jeg si, Apollo 14-turen, og deretter gjøre et skyggeeksperiment. Og så alt det støvet. Førstemann ut! Nå begynner du også. Nå begynner du å leve deg litt inn. Det er veldig bra. Og nå er jeg altså helt sjokkerende likt her, må jeg få si. Det er så mitt. Nå hadde vi altså rekonstruert NASA sitt bilde og plassert en lampe rett ved siden av bordet. Reidars poeng var at jo lenger unna lyskilden var, jo mer parallell ville skyggene bli. Men ikke nok med det, han kunne også beregne nøyaktig hvor lampa sto ved å trekke linjer i skyggeretningen. Og det viser at lampa står rett til venstre for billedutsnittet. Ja. Og nå skal jeg gjøre det samme her. Og så skal vi late som det er sola og flytte oss så langt tilbake som mulig. Ja, nå retter de seg opp, ja. Nå går skyggene samme veien. Alt nå? Ja. Kan du tenke deg hvor rette den blir hvis jeg flytter meg en million kilometer til venstre nå? Skjønner du at det er forskjell på en lampe og på sola? Ja. Er det noe mer å kverulere om? Reidar hadde rett i at ved å flytte lyskilden lenger tilbake, ble skyggene mer parallell. Det her ga meg noe å tenke på. Skjønner du litt det der med, nå har du satt deg litt inn i tankegangen til en konspirasjonskar. Ja. Så, Ukjent terreng. ja, men du føler litt at det ligger litt spenning Jeg her. er litt skeptisk til det bildet der. Ja. Ja, men det er NASAs eget bilde. Og hvis jeg hadde vært NASA, så hadde jeg sagt, sorry, den er fra øvelse. Men når NASA niholder på at dette er et ekte Apollo-bilde, Ja. så rakner hele greia. Og da blir det ekstra sterkt når da astronautene nekter å legge handa på bibelen og sverge på at man har vært på månen. Altså, dette er eventyr. Det å tro på dette, at de har vært der, når du setter deg inn i det, ja, da tror du heller på julenissen og på troll, altså. Han presenterer jo en god sak, han Finsrud, da. Så det bildet her, det er jeg dritskeptisk til. Det at mennesket ikke har vært på månen, det sitter litt lenger inn og skifter syn på den saken. Men jeg må nå bli sånn tulling som sitter på YouTube og forsker på konspirasjoner og noe, da. Og kommer det noe godt ut av det? Det er jo også et åpent spørsmål. Men hvorfor er det så vanskelig for meg å tro noe annet enn det jeg har blitt fortalt før? Når du først står for noe, så er det slik at de fleste er flinkere til å forklare og forsvare hva de mener, enn at de er ute etter å teste og gjøre det som vitenskapsteoretikeren Popper sa, falsifisere sine egne ideer. Så folk flest ser mer etter bevis for at de har rett, enn at de tar feil. Og dette er dessverre typisk også i vitenskap og i alle domener i menneskets erfaringsverden. Hva kommer det av det her da, at vi er fastlåst i gamle tankemønstre? Jeg tror ikke vi har noen god teori på akkurat det ennå i psykologien, men vi er klar over det. Sånn at vi kaller det for bekreftelsesfeilslutningen. Når vi hører politikere som vi er enige med, så sitter vi og nikker og blir enda mer enige. Og når vi hører akkurat samme budskapet kommer fra noen som vi opplever som at vi skulle vært uenige med, så sitter vi og rister på hodet selv om de sier akkurat det samme. Men man kan kanskje bruke et økonomisk begrep. Det er mer kostbart å drive og skifte meninger hele tiden. Og så er det slik at vi er konforme, vi tilpasser oss gruppa, slik at vi har en tendens til å ha en slags
samkjøring, koordinering med de som vi antar lik oss. Jeg har erfart at det fort gjort å bli revet med i konspirasjoner, men hvis du går dem etter i sømmene, så finnes det alltid en naturlig forklaring. Good morning, NASA headquarters. How may I direct your call? I'm inquiring about moonstones, because I've heard something about moonstones. No, we don't have moonstones, sir. So no astronauts brought any stones back to Earth from the moon? No, we've never had any.